gjøre noe gøy. Ok. Lage fullformat stenskulpturer av alle Facebook-vennene dine, eller slette alle vennene og starte en helt ny vennekrets i Hammerfest. Ja, da starter jeg en ny vennekrets i Hammerfest, altså. Bruke plastfolie eller aluminiumsfolie som klær for resten av livet. Aluminium eller plast? Du vet sånn der... plast. Ja, det blir plast, rett og slett. Gråte som en liten unge hver gang du blir bedt om kvittering, eller rope nei for faen hver gang du blir spurt om pose. Nei for faen. Gå 100% inn for å vinne alle lands Paradise Hotel hvert år, eller bare kunne høre på musikk fra Melodi Grand Prix. Da blir det... Nei, faen, den var jævlig. Nei, men det blir Melodi Grand Prix, altså. Eie en enhjørning eller en valgfri Digimon. En Digimon, for faen. Alltid legge deg med en giftig slange i sengen, eller være bundet fast til et lik fra 18 til 12 hver kveld. 18 til 12 hver kveld mitt liv på ryggen. Ville du levd i Harry Potters magiverden eller i Ash Ketchum sin Pokémon! Ville du vært verdens smarteste eller verdens deiligste menneske? Men hvis jeg allerede begge deler... Oh my god! 100 orgasmer om dagen eller aldri mer orgasme? Fy faen. Ser du det? Det er bare piss. Liksom... Det er så gøy dilemma. Jeg synes dere er enig ikke at sånne dilemmaer er så gøy. Ja, da gidder ikke å gjøre. Ok, da får du 3 til. Okay. Miste en personlig eiendel hver dag eller bli grisedenget hver julaften? Grisedenget hver julaften. Ville du hatt kjønnslepper som øyelokk eller forhud over hodet? Forhud over hodet. Satan så gøy det hadde vært. Satan så løy jeg hadde sett ut. Hva er det da? Jeg måtte ta kjønnsleppene, da. Slå et slag for kvinnekroppen. Hva kan det blunke? Var ikke det litt gøy da? Neste gang kan du stille meg noen dilemmaer. Kom gjerne med noen forslag til hva dere vil se på video, så skal vi bli litt flinkere til å legge ut i hvert fall en snutt i uken. Hvordan dere da? Vi har bestilt takeaway, thai.